Avisen. Jeg tror folk er blitt spennende av hjernen. Det som står her, det er regnspikka rør. Du, vil du ha cornflakes eller gyllene havrenøtter? Cornflakes, dette er blank løgn, helt uansvarlig. Kan vi bruke hva mine og se på oss? Se her, dette er rett og slett forvrengning av fakta. Med eller uten? Med eller uten hva da? Sukker. Sukker? Ja. Og hva da? Skal vi begynne med sukker på cornflakes nå? Det er jo sånn cornflakes med sukker. Skal du begynne å sukkere sukker nå? Helt på styr, det. Behøver ikke å bli så irritert på meg. Jeg har vel ikke skrivet det der? Nei, men det er så dumt skrivet at det kunne du rett ha gjort. Du skal si noe sånt til moderen sin. Hvorfor leser du avisen i det hele tatt da, når du blir så antrert? Mm. Nå som vi skal kose vårt og alle tingen. Ja. Mm. Noen i dette huset må jo følge med litt grann hva som skjer i verdenspolitikken. Du bare sitter her og gomler knekkebrød. Alt du er opptatt av, du er opptatt av. Du skjønner jo ikke noe av utenrikspolitikk. Du. Det du er opptatt av, det er, skal du ha cornflakes eller gylden havrenøtter? Skal du ha bringbærsyltetøy eller jordbærsyltetøy? Seirer kjærligheten i ukebladene, eller hva er det for noe? Det sitter du og rører i, mens verden befinner seg på vulkanens bunn. Det var den der enda. Ja, ja, ja. Så får ikke du bli fornærmet, da. Jeg forklarer deg det der om politikken, vet du. Bare så du er liksom litt orientert. Det er så flaut hvis det kommer et menneske, og der sitter du og dummer deg ut, ikke sant? Så vi kan ta for eksempel... jeg skal gi deg et stikkord. Salt. Å, du hellige jul. Salt! Men du skal da vel ikke ha salt på cornflakes? Nei, men salt 1 og salt 2. Der er en, og den andre er i buffeten. Det er håpløst. Hvor skal jeg begynne her? Da sier jeg sånn. Helsingfors-avtalen, salt 1 og 2-avtalen. For å ta det på den måten. Kanskje at vi begynte med at det, først så var russerne var mistenksomme på amerikaneren. Så var amerikaneren var mistenksom på russeren. Så bygger russerne en rakett, så bygger amerikanerne en rakett. En rakett på hver side, og midt i der ligger Norge, vet du. Over der. Så sier de, og det går bra, sier de da. Ja da, de har raketter og greier. Så sier de, hvor mange har dere? Vi har én, sier russeren. Så sier amerikanerne, vi har én. Men så kommer en russer på, vet du, at vi bygger et par sånne ekstra raketter og har under jorda. Bare gjemmer dem bort, så sier vi ikke noe til amerikaneren. Samtidig så har amerikaneren tenkt ut akkurat det samme. Hadde også bygd noen under jorda. Så bygger de hemmelige raketter, vet du. Stadigvis har de møter, og så sier russeren til amerikaneren, hvordan går det med dere? Jo da, vi har bare en rakett. Så sier de andre, vi har bare en rakett. Vi sa jo hevra, vet du. Kan bare trykke på knappen, så går hele jorda blank. Dette her, det gjør at du følg med hva jeg sier da. Jeg følger med, jeg. Det gjør du ikke, du sitter. Du følger med, du, ja. Ja vel, ja. Resyme. Roger Davenport, den unge, vakre godseieren, har ridd inn i en sigøynerleir og blitt forelsket i Gloria. Villstyringen, som er sigøynerkongens unge datter. De har hatt et kjærlighetsmøte i Bringham-godsets stall, men Rico, som er Glorias svartsmuskede forlovede, har vært vitne til det som har skjedd, og nå gjemt seg i Roger Davenports badeværelse for å drepe rival. Har du hørt noe sånn svineri som heter du gidder å lese sånn smørje? Jeg trodde du skulle fortelle meg om amerikanerne og russerne, ja. Det vet du det der er. Det er virkelighetsflukt. Uansvarlig virkelighetsflukt hos eldre kvinner. Ja, hva så da? Jeg kan vel ikke gjøre noe feil til med den der storpolitikken. Åh, det er det samme hver eneste morgen. Du sitter der og klager og syter og brommer og står for det som står i avisen. Men du gjør ikke noe med det du eller da, vet du. Nei, det er ikke det jeg snakker om. Det jeg snakker om her er at noen må observere og følge med og trekke konklusjoner. Hva så da? Ja, hva så? Det er noe som bryr seg om hva du mener, da. Hadde Brezhnev kommet inn døra der nå? Nei, han kommer ikke inn der. Du er dum. Hvis han hadde kommet inn døra der nå, vet du hva jeg har sagt til da? Jeg har sagt, hei Brezhnev, hei kamerat, hadde jeg sagt. Sett deg ned, ta en kopp kaffe eller te eller samovar eller hva de drikker borti der.
Ja, ja, vi kunne tatt en skarpe nå, vi er en sånn liten. Skulle vi sitte her og kose oss? Så jeg skulle tatt meg fem. Du kunne bare bakt noen vafler og sånn litt moro og sånn. Så kunne vi sitte her over en kopp kaffe eller te og sånt noe. Det skulle tatt meg 5 minutter å løse hele verdens greia om han her ble slem. Ja? Da er det statsminister, president og sånn, de er bare idioter, de vet jeg. Bare du som har greie på det, vet du. Ja, 10 minutter, da. Åh, det der snakket ditt går med sånn på nervene at du... Hvis du er liksom så urolig for den her verdenssituasjonen, hvorfor gjør du ikke noe med det? Jeg kan vel gjøre noe med det, jeg. Ja, så gjør noe med det, da. Ja, jeg kunne godt til at du gjort noe med det, jeg. Men ikke sitt vei der og tygg, men gjør noe med det, da! Usch. Rikstelefon. Stilling av samtale innenlands til utlandet. 091 Norden, Albania, Algeri, Jugoslavia, Marokko, Romania, Sovjetunionen, Spania og Ungarn. 092. Hvilket nummer ringer de fra? Det er fra Oslo 447718. Og hvem eier telefonen? Det er jeg. Hva er navnet deres? På telefonen står det L.M. Eriksson. Hvem er det som ringer? Dette er Fleksnes. Lagerleder Fleksnes. Og de skal til? Lageringeniør Fleksnes. Fleksnes, og de skal til? Jeg skal til... Det var at jeg skal ha en samtale til Moskva. Ja. Og hvilket nummer skal de ha i Moskva? Jeg skal ha nummer... Røsne, brenne, stekke... Nei, du, jeg skal si deg en ting at jeg har ikke akkurat her nummeret på han jeg skal ringe til, skjønner du? Men for å si det på den måten, så tror jeg de vet hvem det er på sentralbordet i Moskva. Ja. Leonid Brezhnev. Kom til Brezhnev, kom igjen nå. Et øyeblikk her da. Ja. Hello. Hello. Hello, Moscow. Hello, Moscow. This is the vote of Norwegian jury. Hello. Sweden. Sweden 5 points. Hello, Moscow. Yes. 5 points. This is a personal call for Mr. Brezhnev. Yes. Yes. Oslo. Ja. Si at jeg er vanlig norsk arbeider. Nei, det blir vanlig, Kjærla. Kutt ut vanlig, si bare arbeider. Yes. From a man called Fleksnes. Yes, that's me. Yes. I am a lager leader. I see. Yes, I see. When will he be back? One moment, please. Hallo, herr Fleksnes. Ja, I'm here. Ja, hallo her. Brezhnev er ikke til stede. Er det noen andre de vil snakke med? Ja, sett meg over til Lenin, da. Jeg har Moskva på tråden her. Er det noen andre de kan snakke med når Brezhnev ikke er til stede? Nei, det er ikke det, skjønner. Jeg må ha selve toppen for å få avgjort dette greiene her. Peace and love. Peace and love, yes. Yes? Hello? Yes? Yes. Oh. Yes, thank you. Bye, bye, bye. Yes. Hva sa du nå? Goodbye. Goodbye.
Thank you very much. Oh, don't mention it. Hallo? Nå skal du høre her, Fleksnes. Ja. Det viser seg nemlig det at Bresjne bruker å ta sånne samtaler med helt vanlige folk. Hva var det jeg sa med? Ja, Bresjne vil snakke med dem, herr Fleksnes. Ja, er det så rart da? Det er fantastisk. Ja. Det er helt utrolig. Nå skal du høre her. Ja. Bresjne er i et viktig møte, men om med en gang møtet er over, så kommer han til å ringe dem tilbake. Ja, så jeg skal bare sitte ved telefon? Ja, de må ikke ringe ut eller la samtalen komme inn. Bresjne ringer. Hold dem i nærheten av telefonen, Fleksnes, så skal jeg personlig ta meg av dette her. Hjertelig takk. Adjø, herr Fleksnes. Bresjnev ringer. Oi, oi, oi. Bresjnev ringer. Norway 12 points. Hallo? Ja, er det redaksjonen Aftenposten? Ja, det gjelder tips. 10.000 kroners tips. 1.000 kroner, ja. Ja, nå skal vi høre her. Du skjønner, jeg jobber på Televerket. Men i all verden, ikke er det lov å støre! Ikke bråk! Ikke forstyrr meg! Er det drivet på meg der inne? Lukk opp døra da! Ikke mas! Men er det holdt på deg, gutt? Du lukk opp døra med en gang! Hva er det du holder på med her inne? Hva? Jeg har gjort noe med det. Gjort noe med det? Jeg har gjort noe med det. Ja, hva er det du har gjort? Hvis du kan høre etter, så sier jeg at jeg har gjort noe med det. Ja, jeg hører det, men hva er det du har gjort? Jeg har gjort noe med det. Jeg har ringt Bresjnev. Ringt Bresjnev? Og den. Hva tror du den telefonregningen kommer på? Her gjør jeg, en vanlig norsk arbeider, en innsats for å redde verdensfreden. Og hva er det du tenker på? Hva er det du din fantasi tilsier? Jo da, hva blir telefonregningen som ikke kommer før om 2 måneder og som vi aldri betaler før i 3. måneden? Det er det. Hvis jeg ikke hadde gjort det, kanskje verden hadde gått under, hadde ikke kommet deg telefonregningen engang. Er du sikker på det at det hjelper å ringe til Bresjnev da? Ja. Kjenner dere så har bare gjort vondt verre? Du, nå er han sikkert blitt så ergerlig at han slipper bomber og raketter nedover vårt. Det gjør han ikke. Jeg vet akkurat hvordan du er i telefon. Du er så fæl at det. Det er ikke det. Jeg har gått telefonkulturkurs på jobben. Er det god dag? Da. Ikke sant der? Jeg har ikke skjedd noe skade der. Det har ikke blitt sagt det, jeg, men jeg har hørt mange jeg som har klaget over hvordan du er i telefon. Du er så nebbete at det. Hvem har sagt det? Når mamma ringer for eksempel, ja. Da er du nebbete da. Fyr. Ja, bestemor, ja, det er jo noe helt annet. Det er jo ikke jeg som er nebbete, det er hun som er nebbete. Hun er bare et eneste nebb, hele dama. For 300 år siden hadde hun vært brent, hun grillet. Sex. Du har ikke et vennlig ord til års og bestemora di, du. Det har jeg, det jeg sa. Men, god jul, det jeg sa. Nei, det gjorde du ikke. Men du, å bruke hundrevis av kroner til å ringe til vilt fremmeds mannsperson, det har du råd til. Får jeg lov å minne om at det ikke er en fremmed mannsperson, det er tilfeldigvis statsministeren i Russland. Det kan være så mye statsminister han vil for meg. Ja. Ja, det er lørdag, det er din tur til å handle. Jeg hørte ikke riktig. Jeg sier at det er lørdag, det er din tur til å handle. Da hørte jeg riktig. Men hvordan ville det ta seg ut? Kanskje at her ringer da Bresjnev. Så tar du telefonen og sier, nei, han Fleksnes er ute og handler. Og Bresjnev ringer seg, jeg er ute og handler. Det skulle tatt seg ut. Han var jo ute da du ringte. Er ikke likhet for loven heller da? Nei, men det er fordi at han visste ikke at jeg ringte til han da, vet du. Og nå, oi, hva er klokka nå? Du, klærne mine ligger på badeværelset, og så ta dem inn her med en gang. Og hva så da? Og hva så da? Ja. Klærne ligger på badeværelset, gå og hent dem! Hallo, Bresjnev. God dag, herr Bresjnev. Her er jeg, der er du. Jo, det sier jeg, det er kanskje han kjenner igjen, jeg sier sånn. Kamerat Bresjnev, her kommer vi! Du. Hvis jeg blir invitert til middag i Kreml, så skal ikke du få være med til Russland en gang. Kan du sitte her? Takk for gaven fra slumsøstrene. Thank you.
Hva er det man sier til en statsminister? Kjære, kjære Brezjnev, verden er så stor. Det er... med ønske om bra helse. Han har jo prostata eller noe. Ja. Det skjer jeg. Vi norske arbeidere prostaterer med deg. Vi er alle i samme båt. Tenk på Titanic. Eller danskebåten, det går jo. Tenk på dansk... Nei, jeg holder den sånn. Ja da, det låter det. Det var det. Det var ikke dum. Nydelig tale. Der får Brezjnev noe å tenke på, ja. Det der blir nok... får seg lite støkk. Dette kommer til å rense luften ut av den internasjonalt spente atmosfære. Jeg er helt sikker på at han blir imponert. Jeg er imponert selv, jeg tror det er... Hun! Med hilse fra en vanlig norsk arbeider. Jeg må trege vennskapen her. Ja, hallo? Hallo? Bestemor? Du, modern? Ja, vær stille, mor. Ja. Modern kommer her, det er bestemor. Heksa. Du har vel vært nevnte mot deg nå? Det har jeg ikke vært det. Hallo, mamma. Hvordan går det med ryggen din? Ja, vekk. Har du hørt det alt? Ja, men hvordan hadde hun fått grei på da? Fru Pelsen? Ja, han er jo noe innen televerket, han, ja. Du, verden så fort det sprer seg. Du, mamma, nå vet vi snart hele Oslo om det nå. Ja, jeg skal si til det, mamma. Du, jeg skal si til det, ja. Ja, da, mamma, jeg skal si til det. Jeg skal si til det. Stelte i stand nå. Nå vet snart halve Oslo om det. Jeg tør ikke vise meg utenfor døra, jeg nå. Alle kommer til å stirre på meg og peke, og så kommer de til å si, der går modern til han som ringte til Brezjnev. Jeg spiller vel ikke noen rolle det? Nei, jeg spiller kanskje ikke noen rolle for deg, men det er meg de kommer til å grane på, da vet du, det er meg de kommer til å synes synd på. Der går stakk fru Fleksnes kommer hjem til å si. Da klikket helt for sønnen hennes. Ta det litt med ro og se på det sannet. Det er ikke klikket for meg. Alt jeg har gjort er at jeg har prøvd å gjøre noe på freden. Jeg har ringt til Brezjnev. Ring til Brezjnev? Det er vel ikke noe normalt vanlig menneske som ringer til Brezjnev. Hvem tror du at du er da? Hvem vet du jeg er? Jeg får lov til minne om en ting. Så oppmuntret du han til å ringe hit, jeg tror. Ja, men jeg har vel bare ringt av han der. Det ringer på døra. Det ringer på døra! Helt på styr her. Fru Fleksnes? Ja, det er Eva Larsen til Aftenposten. Hva skal du gjøre? Da bare kom inn. Er Fleksnes hjemme? Ja, da er det deg. Vi er alle på danskebåten. Oi. Unnskyld at du ser ut på meg. Det spiller ingen rolle. Det er Eva Larsen til Aftenposten. Gleder meg. Har vi ikke betalt abonnementen ned? Det er hun som skal styre med det, skjønner du. Jeg er journalist, jeg. Journalist? Ja, det er derfor jeg er her. Hva for oss nå er her? Tusen takk. Men jeg er vel spent nå, Fleksnes? Du har vel tenkt på hva du skal si når Brezjnev ringer? Vel, når det gjelder innholdet av samtalen som skal foregå, så synes jeg ikke det er riktig på dette stadium å røpe hva samtalen i detalj kommer til å gå ut. Jeg synes dette er et rimelig krav at jeg her er alene med det opplegget jeg har for denne fredsmisjonen, og jeg er også sikker på at pressen nok vil respektere dette og forstå det. Har du tidligere vært aktiv innen internasjonalt fredsarbeidet? Aktiv og aktiv, det er minst to forskjellige ting, det. Jeg har vel kanskje mer konsentrert meg om å arbeide på det nordiske plan. Peace through sport, som jeg kaller det.
Det har da gått mer på. Vi hadde for eksempel hadde vi en kamp, bedriften som jeg på, Jansen. Vi hadde en kamp nå i fjor mot Uddevalla. Altså det var en bedrift i Uddevalla. Uddevalla TK og sønn. Var det i forbindelse med fredsarbeidet? Det kan du godt si, for jeg var linjemann. Det var nordisk, men på det internasjonale plan... Der er jeg redd jeg ikke har gjort nok. Ja. Ja, altså, jeg har gjort noe der på fredssektoren også. Jeg har jo... I 1972 slo jeg ned en tysker på Kanarøyene. Som er... Har du noe tro på at en lille mann kan påvirke storpolitikken? Og nei, sånn lille... Du mener sånn, altså, den vanlige mann? Ja. Ja, den vanlige kan gjøre mye. Ja. Jeg vil si det slik. Det er lett i dag å rope halleluja, men å gjøre det... Skriv det. Hvordan begynte det hele? Med cornflakes. Og skummet melk. Ah, fru Fleksnes. Så sier modern. Gjør noe med det. Fleksnes! Vi, Jansen og sønn, er stolte av deg. Men det samme jeg hørte dere, så sa jeg til meg selv, nå må du bort og gratulere. Ja, dette er en av de beste medarbeiderne vi har i firma. En mann som jeg har hatt et godt øye til lenge. En mann med initiativ. Ja. Ja. Takk, takk. Ja, så jasså, Fleksnes. Ja, hva har du så tenkt? Nei, vær så god, si det. Takk, takk. Hva har du så tenkt å si til Brezhnev da? Vi er alle i samme danskebåt. Nei. Altså, det er mer med fredssituasjonen. Ja, vet du hva du skal gjøre? Nei. Dette er den perfekte anledning til et fremstøt for et bedre handelssamkvem mellom øst og vest. Ja. Ja, men ikke sant? Er det en glimrende anledning? Ja, nå hadde jeg mer tenkt å snakke om fred og sånn. Neida. Peace and love. Ja, altså, forretninger er det viktigste. Og vi, Jansen og sønn, stiller jo opp med den eneste gang. Vi er beredt til å gi nasjonen et eksempel til efterfølgelse. Fortell han om Jansens bestart på pengerhus og forklaringer. Glem ikke våre andre produkter. Nei, det går du. Menneske og fred og menneske og fred og fred. Modern! Hold! Ja, ikke mas! Rikstelefon Bloksberg! Få hun til å legge på. Mamma, vær så snill, ikke ring meg nå. Du skjønner, Brezhnev kan komme hvert øyeblikk av nå. Ja, men jeg skal ringe til deg siden, ja, mamma. Vær så snill. Vet jeg, det er eldre mennesker, de har ikke noe greie på dette her, skjønner jeg ikke noe på det. Jeg må bare se hvordan det går med kaffen. Sognepresten er her også. Jeg forstyrrer vel ikke. Døren sto på klem. Og de er... Ja, det er Eva Larsen fra Aftenposten. Gleder meg, gleder meg. Disponent Jansen, Jansen og sønn. Gleder meg, meget. Gleder meg. Og de er herr Fleksnes. For en velsignet stund for oss alle. Ja, hvis han bare bevet å benytte seg av den. Ja, jeg er selvfølgelig klar over at han kanskje ikke er en ivrig kirkegjenger akkurat. Nei, det er rykter om det. Nei, han lever... Han lever nok i det dypeste mørket og i avmakt. Avmakt? Så et ord eller to som kan lede ham mot lyset og håpet er sikkert på sin plass. Og de, herr Fleksnes, kunne sikkert under samtalen flette inn sånn helt ubemerket et ord eller to som sikkert ikke ville falle på stengrunn. Nei, det er bare at det blir litt vanskelig for å ha så mye. Jeg synes dette er så passende. Det er et sitat fra Esaias. Men det der, han venter kappen etter vinden mot skorpen, og han gjelder ikke, skal jeg si det? Hva sier man til Brezhnev? Skal han si, hallo, kamerat Brezhnev? Ja, takk for det.
Dagsrevyen er her. Ja, du har ikke vel rett av dette, Fleksnes. Ja, sett det nå. Du skal på Dagsrevyen nå. Jeg vil ikke på Dagsrevyen. Kan vi få klappen? Fleksnes. Ja? Nå tinga du den samtalen til Brezhnev. Det var, vi satt ved frokostbordet, og så sa modern, gjør noe med det, altså det var verdensfreden, og situasjonen i den internasjonale atmosfæren. Ta telefon straks. Det kan være han. Ja, det kan være det. Vi ønsker om en fredelig ut. Dopple fustasje penis. Glem ikke, Esaias. Mere brorsbagerst og nærode min. Ja, det skal jeg se. Fredsengel. Nei, ja. Da, ja. Hallo? Bestemor. Babushka. Fleksnes, ta nå og ring opp telefonsentralen og hør hva det blir av den samtalen. Det tror jeg er lurt, for at det nå har vært så lenge venting at det er grenser også. Beklager at vi må vente, men han har blitt taget litt forsinket, han Brezhnev. Hallo, ja? Hallo? Er det... Ja, det er deg, ja. Hallo, Nordlands trompet. Basunen fra Tromsø. Du! Da skal du høre her at det er Fleksnes igjen. Jeg sitter her og venter, og alt jeg får er bestemor som sitter og bråker her. Jeg prøvde å holde henne unna. Jeg har ikke hatt andre samtaler, jeg er kun bestemor. Du, jeg hadde person to person, vet du, til Brezhnev. Det var du som hadde den. Ja da. Ja da. Nei, jeg har ikke fått noen Brezhnev-samtale her, jeg. Nei, da, jeg kan da mitt eget telefonnummer, ikke sant? 44-77-14, det er helt greit. Kommet inn her. Brezhnev. Men han har ikke ringt. Jeg er jo vidne, jeg har jo presten og allting som står her. Det er ikke kommet noe Brezhnev her. Hvilken dame? Har... Kan... Når skjer det, er det at den kobler, i det jeg legger på, så kan den koble inn på den abonnenten jeg bryter? Har han snakket med bestemor? Åh, hellige jul. Var det tolk der også? 12 perioder utskjelling. Og bestemor. Oi, oi, oi. Du, gå i dekning øyeblikkelig. Da er det skjedd uopprettelig skade. Tredje verdenskrig. Gå med. Hallo, alle. Ut av ut, ned i kjelleren. Hvor er det? Slutt nå. Det er ikke sånn. Slutt nå. Kom igjen, fort. Kom igjen. Kom igjen. Kom på over huset.